Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger kan det dessverre verke som om sommeren allerede er over. Så det ble bare to dager med sommer denne sommeren. Ja, skal vi ikke gi opp helt ennå. Kan jo håpe på noen fine dager innimellom. Men det er helt tydelig at det noen sånn stabile, fine sommer som alle har håpet på. Det får ikke Stavanger. Men om en tre dagers tid så blir det jo litt bedre da. Temperaturen i sør Spania, og jeg får så vidt hele Spania begynner å stige til mer sånn normale temperaturer. Dere får ha en riktig, riktig god søndag i Stavanger alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøre. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten oppveksten til. For det mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke jul og